For å bruke utgangen som et impulsrele, så må vi også gå inn I coil-funksjonene. Vi lager en enkel linje med en inngang og en utgang. Vi forbinder de to. Og så endrer vi coil-funksjonen til utgangen til impulsrele. Sånn. Når vi nå simulerer dette her, så vil vi se at for hver puls denne vil få, så vil han endre stilling. Altså, får han en puls, så vil han gå høy. Får han en ny puls, så vil han gå lav igjen. Vi kan også vise utgangen gjennom displayet her. Puls inn. Puls inn. Så. Den fungerer på samme måte som et tradisjonelt impulsrelé fra elenergitimene.